Da var vi godt I gang på turen vår I dag. Og passert akkurat nå Norsk Kjøretøyshistorisk museum, Bob Akerbanen og nedkjøringen til Hunderfossen familiepark. Turen fortsetter nå mot Fåberg. Vi skal sykle gjennom Jørstadmoen før vi fortsetter mot Vingnes. Måtte begynne å tenke der. Det så fantastisk fint å sykle når man hører på fugler som kvitrer rundt seg, og man føler det at man kan slakke av hastigheten og bare nyte naturen og det man ser rundt seg. Denne veien som jeg sykler på nå helt perfekt sykkelvei, for normalt det veldig lite trafikk på denne veien. Så her trygg vei å sykle på. En annen bil kommer jo, men det ikke så veldig mange. Og det beste jeg vet om å sykle, det å høre på elvebruset og elven som renner, og lydene fra naturen. Man føler da at man lever. Jeg skulle ikke ha sagt at det var lite trafikk, men normalt så det faktisk veldig lite trafikk på denne veien. Av og til når jeg sykler her, så har jeg bare møtt 1 til 2 biler. Så det ikke mye. Men akkurat når vi begynte å prate om trafikk, så kom det jo så klart 3 biler. Der borte kommer jo enda en bil, så det ble jo faktisk mye trafikk her. Men de fleste som kjører her, kjører jo pent, så da det fint å være ute og sykle. Det ser ut som det kan bli en fantastisk fin dag. Det meldte opp til 26 varmegrader I skyggen ut på dagen, så det kan bli en varm sykkeltur mot slutten. Akkurat nå har det steget opp til 18 grader, så. Og det bare godt at det litt trekk I lufta. Da blir man ikke så overvarm. Det viktigste å tenke på når man ute og sykler, det faktisk å få I seg nok drikke. Og der jeg veldig dårlig. Man har lett for å glemme å drikke. Og det resulterer I det at man har vondt I hodet et par dager etterpå. Her ble det faktisk mye vind, så det spørs jo om dere hører hva jeg prater om her nå på denne veien, men det blir nok bedre etter hvert. Da blir det et nytt lite avbrekk fra min side, og så kommer jeg tilbake om en liten stund og snakker videre.